Ulrik, vi visste vi møtte et solid lag. Ja. 5-2. Var det ikke 6 da? Ja, det ble kanskje 6. Det var mye. Det er mye mål om dagen. Vi var enige med gutta før kampen at nå la vi vekk den offensive praten. Vi pratet kun defensivt. Det handlet om duelspill, det handlet om returløp, hvor vi skal ligge. Vi er jo ikke på helt tatt. Det renner jo inn i endinga. Og dette er vi veldig klare på selv da, i pause. Gudslov så får vi liksom en 4-2 ut av ingenting, synes jeg. Og har plutselig en kamp å spille for. Altså, pausepraten ble veldig annerledes enn det jeg trodde. Plutselig så fikk vi trua på den, men vi kan ikke gå ut på å tro at vi kan ta poeng med å møte opp. Det må være litt ærlig dette her, og det skjønner de nå. Så hva blir planen fremover nå? Man må slutes? Nei, jeg synes det utrolig enkle mål vi slipper inn. Det har det vært i hele år. Og for meg så er det å være på. Når det kommer en lang ball fra keeper og du skal ligge en foran og en bak, det er ikke noe verre enn det. De gjør ikke det. Så går det på fokus på min del, altså. Er en helt annen gang, da synes jeg i hvert fall at jeg med i kampen. Men igjen så er det, målet er jo enkelt. Det må fortsatt 2-3 andre sjanser som er veldig enkelt. Så et eller annet må vi gjøre med dette her. Det er vanskelig å trene på det, det vet jeg selv som fotballspiller, sånne ting. Det handler om å være på. Du følger planen. Vi følger planen, og det er lagt, men jo, men altså, kanskje litt andre innfallsvinkler på det, kanskje andre måter. Nei, offensivt skal det se riktig ut, men i første gang så er vi heller ikke på der, synes jeg. Det er langt unna det jeg vil. Alt for tregt, for vanskelig valg. Sånn sett så vil jeg se mer ut som Solberg enn det vi ser ut, for de spiller smart. Ja, kanskje litt mer hukkighet. Ja, men de spiller ikke hverandre i problemer. Det gjør vi for mye. Vi må spille til en rød som er ledig. Det er litt filosofien vi bygger på. Vi slår og vi slår, og så blir det trangere og trangere. Yes. Så, ja. Nei, men du får løfte seg gutta, så får du så noe hår på brødskassen der, ja, så får du bli mannfolk. Ja, er det ikke stake, om det heter.